Galaterbrev 3 og vers 15. Brøver, systrar, viner, at det året kan omsettes på imenska måter. At det ikke bare skriver til menn, at det skriver til de som hører herren til. Søsken er tale menneskelige. Hatta betyr ikke at Paulus sier her til har jeg tale andalige, nå får jeg tale oandalige. Det er ikke det som det betyr. Det som Paulus sier i den lille setningen her søsken, nå får jeg bruke en gerandeslige mynd. Det er faktisk det som det betyr. En mynd fra gerandeslige mittel mennesker. Og til hendan. Ungen ger tog til angest stafest arvasjæl ens menneske, etla legger nega et træt tog. Nå var det lyftende given av Abraham og avkom i hans herre. Ikke stendur avkom som om nekvar, men som om ein og avkom med tøynen. Og det Jesus Kristus, legger han så et sett. Altså avkomme som han lovet Abraham til Jesus Kristus, som han peker fram til. Det som jeg vil si heter, sottmålet og framan undan stedfester av gode, kan loven som kom 430 år settene ikke se det urgilte. Så han skulle gjørst lyftet til ønskes. Tog fast arvere med lov, så fast han ikke langer vil lyfte. Men Abraham gav god han vil lyfte. Hva skulle loven ta til? Jo, han var lagt et træt, 4 lovbrottene skulle komme 4 dagen, inntil avkomme Jesus Kristus kom som lyft var givet. Og han var givet ved enklen, ved middelmanns hånd. Hatta betyr at ta i Moses fikk Moselov, så leser vi i lovene at enklar var til stier. Ta i god gav Moses Moselovene. Middelmæren Moses sjølver. Han var middelmæren middelen god og følge, og han gav dem følge. Eller lovene, gav følge lovene. Men middelmæren ikke 4 vers 1 part, men god 1. Hatta verset sier at minst til god den samme god som gav Abraham lyfte, som gav Moses lyfte. Okay? Så det er ikke noen motsøkende middelen til det som Abraham fikk fra gode og det som Moses fikk til spørningen. Til at spørningen kommer vers 21. Ta loven i moter lyften gods, altså motsida Moselov og lyften gods til Abraham for nøren. Men igjen så, hvordan omsider vi tatt her i lyftene? Mega nøy. Ja, vær loven given som kunne gjørt livande, så kom rattvisen verilig av lov. Men skriften har lagt alt inn under synd, for at det som lova vær, skulle vi trygg av Jesus Kristus, være at han give som tryggva. Det er innviklare tekster. Det leser han ikke så hva vi venter heter, og så videre. Og minst til, vi nå i teologiske eller godfrøslige parten av disse brevene, og Paulus, han sier øyne imens ting som, hvis man ikke gjør innledning i det, kanskje ikke gjør oss noen mening, og tog det min oppgave å røyne at se det hette på enkla måte sammen. Jeg elsker disse søvnene om en pappa som elsker sin son. Og han lever nøglene såleis flotter og dyrer målninger prutte vekkene der i husene. I store stovene hinker målninger etter Picasso, Van Gogh, Rembrandt, Monet og andre. Og ikke niver om at list har størst hjärsta og i hessen heime.
Men oppi i eldstanen og i stovene, hekk mynden, som var dyrebærer enn atler hinar myndenar. Hon er finnes i heiersplosset, og det var mynden av sonen og i husen. Mæveren som åtte listaversene var ikke mæver, og for noen år siden har han mist sin enkarson. Han døde til en røndig bjerga i Nøren Hermann i Krutje, og etter seg papen ensamadr, og syrte sin sønn. En dag en benkar på dittnar, og i horene stender en annar mæver ved en stor pakka i håndene, og sier, i hermæveren som sånner tøyn, gav sitt liv for å bjerga og i krynen, så vi var sammen nå. Sånne tøyn sier mer ofte fra til karlæga til og ahua ui list. Jeg ikke noen listamalere, men jeg har rønt at mala en mynd som feien vil gjeva til her. Papen åpner pakkan, og av lørt noen ser han anlitsmyndene av sin egna sønne, så vekkers mala jeg. Mynden av sønnen ble han dyrebærast. Av ötlun hinum, ved Picasso, Van Gogh, Rembrandt, eller Monet og andre. Når jeg har sett ned dør papen eisene, og han skriver et arvasjæl. Og i arvasjælen stendt å skrive så at øde listaversene skulle selges av Uppsal. Og der var en opprann, og ahoer, kjeibarer og listeelskere kom, og alle sammen fra Bjoa og på måltingene. Etter innskje papans, så skulle mynden av sonen selges først. Og ta opp så han byrja i, har jeg ikke noe ahoa å kjeipa til mynden. Det ville slippe vujer til å kjeipa Picasso, Van Gogh og hinne. Men oppholdaren sier at ikke blir selt for målningen sonen er selt. Og en eldre mæver som satt i fjöldene helt at han kunne bjøve noen kroner på målningen. Så han har haft samband vid papen, han har arbeidet sammen vid, og han kjente eisende nega til sonen. Og han var selter hos mannen. Nå glødde ødse til å slippe vøyere, å bjøve på tar dyre og flotte målningene. Men alt stod og fullkomlig bilsen da Uppsala haltaren sier at Uppsala er lio. Og ta jo opp øst og kjeibarne spurte hvordan skal det være til at til lukker det her nå, så sier han så leis. Og i arvasjælen noen sender skriva at han som kjeibar myndene av sonen fer alt hit. Han som fer sonen fer alt. Han som vil ta imot sonen fer allan arven. Hadde glede på skabelen, og i stotten søverform.